Ja, visste du det da? At det mange kaller dette for byens smaleste hus. Og det kan godt hende, det det også. Det 2,97 meter breit. Bærer antageligvis sitt navn med rette. Men hvor i alle dager kom du på et så smalt hus? Ja, jeg bruker Sireslik, det noe oppdikt av dette her da, men jeg Sireslik. Han som bygde der, og han som bygde der, var antageligvis ikke særlig gode venner, naboer. Men så kom der en og klemte seg imellom. Med hell. Med hell.